var dagen kommet igjen. Nå har vi fått reparert starteren vår, som havarerte etter første oppstart. Så nå i dag så skal vi fyre opp maskinen igjen, og så skal vi se om vi får testet om generatoren her klarer å levere 400 volt til oss. I dag er det 2 minusgrader, så det skal bli artig å se hva lett Scaniaen starter da. Yes, sir.